Skal bare plukke opp det siste tinga, and then I'm going to Førde with the girls. Perfume. We're gonna eat. Vi skal bare catch up on life. Jeg må bare ha en genser på nå. Gud, sjekk det støv her. Ah, ja. Brett den opp litt, styler opp. Det var bedre. Så driver jeg og panter masse flasker for tida, fordi jeg skal vinne en mil. I det her pantelotteriet. Jeg er ikke nøyende, så driver jeg med ankelsokker nå, så jeg skulle ha kaldt ut, sant? Håper ikke det. Det var så sjukt kaldt ut i det siste. Jeg kan virkelig ikke huske siste gang det her var en... et liv. Wow. Nice car! Jeg tenkte i stedet for å komme på alle slags forklaringer på hvorfor livet skjer, hvorfor jeg ikke har vært her på YouTube, så bare kikket vi det i gang, sant? Ikke... Altså, livet skjer. Alt trenger ikke å ha så veldig masse å si. Når det er kaldt ute, så blir jeg så sannsjukt... Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke klarer å prate i dag. Men jeg blir så tørr for leppene, så jeg lever på leppomade. Men ja, i dag så skal jeg faktisk gå til Førde. Jeg skal henge med noen venninne. Vi skal sitte på kafé. Være litt sosiale. Det er lenge siden jeg har vært sosial. Jeg kan faktisk ikke huske sist jeg var sosial. Utenom jobb, da. Og så skal jeg innom en butikk som jeg håper har sånne krystaller og steiner og sånn, for det har jeg så sjukt lyst på. Men det er lurt på, hvis noen av mine følgere vet dere om plasser der jeg selger krystaller og steiner og sånt som er ekte vare. Jeg har veldig lyst på det. Kanskje noen som driver smått og som trenger litt hjelp på veien, så kommenter det gjerne nede. Nå skal jeg stikke. Nå har vi kommet oss til Førde. Jeg hoppet inn i cabrioleten til... Jeg hoppet inn i limoen til Helene. Nå så skal vi på steinjakt og krystalljakt. Det er jeg usikker på om Førde har, men vi prøver å finne ut av det. Vi skal bare gå ut og fryse litt. Yes! Jeg har vært i Førde i hele dag. Ikke veldig flink på å filme. Håret mitt driver og står i alle enda. Når det er kaldt, så blir det så sjukt elektrisk. Vi var egentlig stort sett på kafé i dag, faktisk. Og ete. Masse godt. I tillegg så fant jeg steiner. Kjøpte meg nye steiner. Og dere tenker sikkert, what? Hva skjedde med deg, Anniken? Men jeg vet egentlig ikke. Jeg utforsker nye deler av livet, ok? Så nå tenkte jeg egentlig at jeg skal komme meg inn. Klokka er blitt halv åtte allerede. Så jeg skal lage meg litt god drikke, og så har jeg faktisk lyst til å male litt i dag. Så jeg skal bare få på litt kunstneriske evne her, og så blir det nydelig bra! Ja, hvis ikke dette er noe det nydeligste noen har sett, så... Nei, da tror ikke du har kunstneriske evne for å si det sånn. I sommer begynte jeg å male, fordi at jeg trengte en liten hobby. Jeg har egentlig aldri hatt hobby før, det eneste hobbyen jeg har hatt er YouTube. Nei, nå lyger jeg. Jeg har drevet med veldig masse forskjellig. Men nå i koronagreiene, så trengte jeg en hobby. Og da begynte jeg å male. Akkurat som alle andre. Den dagen her har vært ganske rotete. Det er sinnssykt lenge siden jeg har drevet med denne filmingen i det hele tatt. Jeg kan faktisk ikke huske sist. Jeg er faktisk litt imponert ved sminken min i dag. Den har holdt seg unaturlig bra. Forrige veke så tok jeg noe som heter Dermapen. Det er masse nåle, så liksom... For å skaffe nye huden da. I tillegg til at jeg tok en sånn her retinolsyre av et eller annet slag. Og for dere som ikke vet det, så har jeg slitt en del med huden min. Det har vært litt sånn... Hatt en del problemer med den da. Men nå, etter et år med... Altså, jeg har prøvd alt, tror jeg. Så har jeg på en måte begynt å få litt kontroll på denne huden da. Og det er helt normalt å ha urenheter og alt det innebærer. Men det er veldig deilig når den ser at... Den blir bedre også. Men ja, uansett. Forrige vek, jeg begynte å flasse så sjukt av den der behandlingen jeg tok. Så jeg kunne liksom dra av hudlag. Og det bør du absolutt ikke gjøre. Ok, det her bør jeg kanskje ikke fortelle om. Fordi, obviously, har ikke jeg peiling på sånt. Så selv om dette er verdens korteste vlogg, og dere sikkert er forvirret av bare hva er det som skjedde her egentlig, så er det i hvert fall en begynnelse. Så dere kan bare gjøre dere klar for å se mer av meg. Og... Hvis du har lyst til å følge trøtte trynet her videre, så kan du trykke på abonner-knappen. Hvis ikke, synd for deg.